Bra med plass for Sivertsen og drar seg inn i 16-meteren. Innlegget da. Isaksen kjent driv. Vanvittig mulighet for hjemmelaget Ruben Alte. Og skjønner jo Ruben Alte at den rister på hodet. For den der skal han sende KBK opp i føringa. Med større målsjanser får man ikke. Her slipper Hugo Keto og Sandefjord med en real kalddusj. Etter 6 minutter, men nå er det Scheng og Sandefjord. Drar til venstre bekken, ender opp til Eman Markovic. Fyller bra med, på med folk i feltet også, Sandefjord. Ottosson har kjempeinnlegg mot Stefan Inge Sigurdasson, som får en gedigen mulighet. Deilig start på kampen. To lag da, som skaper målsjanser innledningsvis. Isaksen og KBK på ny. Alt inn i 16-meteren. Ah, og så glapp Keto den! Men får ikke den godkjent, Christian Lien. Hjemmekampen mot Odd også. Det er Alte da som drar til først, og glapper den Keto. Mener Sagge og dommerteamet at... Filip Loftesnes begynner da. Vekkert igjen av Ottosson. Forlenger den Mettler da. Inni 16-meteren er ballen fri i stanga fra Sigurdasson. Det har vært bra i islendingen. Etter han kom til Sandefjord i sommer. Her får han en ny gigantmulighet. Og de sjansene vi har hatt i løpet av første... Misforståelse mellom Scheng og Sandefjord toppskårer. Roman Markovic bryter, men Sandefjord her kan han få ny mulighet! Kjemperedning av Lansing! Stopper Roman Markovic. Ikke ferdig her i Estan. Herlig kombinasjon av Jan Mettler da. Innlegget på bakerste! Ja, smått utrolig! En rett opp egen feil. Ja, mye sentrale situasjoner som har oppstått det siste minuttet. Mettler i retning Markovic! Prøver å hedde det inn direkte over. Forlenger den her Isaksen til Alte. Havet plass nå for Badou. Her er en spennende situasjon. Lien og Sivertsen i boksen. Innlegget tar den ned Lien! Får en mulighet til! Men det sklir av fotene. På Nordmøre stadion har fått servert. Det er snart den første omgang. Marius Olsen da, hedder den rette beina til Eman Markovic. Finn Mettler. Ottosson! Ah, får bra klem i den, kapteinen. Ja, flytter laget sitt høyt der, Ottosson. Spiller av presset med eget bra Segberg. Her kan KBK få en mulighet på tampen. Badou drar til! Oi, oi, oi! Sender hjemmelaget i føringa, rett før hvilen. I kamp nummer 4, så sitter den første for leiesoldatene ifra belgisk fotball. Ja, et utrolig viktig tidspunkt for Amund Schieri og Kristiansund å få scoring på. Og det er det vakre slaget også, det starter med en lang ball. Kristiansen har forlenget den videre til målskåren Bardo, som bare drar til med strak rist på om lag 20 meter. Ruben Alte da har muligheten til å slå inn. Gjør en bra forsvarsjobb i første omgang. Mettler Segberg da. Fin passning til Rakneberg. Her er spennende. Badou på bakerste! Og doble for hjemmelaget! Skåra rett før pause! Innleder andre omgang også med nettsus! Tålmodig da, hjemmelaget, og det er målgivende til slutt fra Mikkel Rakneberg, som har en bra innleggsmot. Innlegget er strålende, klinker den langs kunstgresset på Nordmøre stadion. Der står det nå. Etter denne kampen da, så skal jo KBK kun møte lag som er over dem på tabellen før denne kampen. Markovic da, fint videre til Sigurdasson. Alexander Nilsson sikter mot lengste hjørne. Fin
fint av Sandefjord bryr tidlig. Her har du mulighetene! Der sitter reduseringen, og det Stefan Inge Sigurdasson som tenner håpet for Sandefjord. 70 minutter på Nordmøre stadion, sier Sivertsen og KBK i front på med 2-1. Slår den på bakerste, slås inn igjen, der Dan Petter Ulvestad. 6 tap, Inge, ikke noe frispark. Flagget holdes nede på Christian Lien. Christian Lien får en dytt av Stian Kristiansen. Går mot Christian Lien og gir han det gule, men det jo helt feil. Det jo Stian Kristiansen som får det gule for den dytten her. Hjemmelaget, men det skulle ha vært rødt. Stoppemakker vinner seg inn, ja. Og som siste mann, men han signaliserer det her, Roit Sagi. Han gjør om det gule til det røde for Stian Kristiansen. Oskar Sivertsen da. Frisparket, i tverrliggeren! Står og rister inn, ja, får en ny mulighet! Mere Kristiansund, Isaksen bryt, sier av Sivertsen. Spennende posisjon, kombinerer med Isaksen. Kjems han ned der, Keto, og forhindrer. Seg på topp og får også mulighet med en gang med innlegget. Ah! Esper Isaksen da.